Og vi er live fra Preikestolstua, nede i deres sted. Der. Ja, tenkte det var greit å ha litt annen forandring på settingen. Så denne gangen blir det topp 10 tile lane games, eller brikkeplasseringsspill. Litt vanskelig å lage en liste på det, fordi ifølge Bowling Geek så er det veldig mange spill som har mekanikken som en del av spillet, men som ikke er selve spillet. Hello! Ja, altså, har du skarpt øye, så skjønner du at det er ikke live, nei. Men det som er greia er at hvis du er med her på premieren, så kan du være med og chatte med oss, med og andre som ser på samme tidspunkt. Så du får en helt mer sånn interaktiv følelse, og du kan skrive ut spill som du tror jeg kommer til å nevne. Du kan skrive til andre hva du tror det er for noe, og bare ha det litt gøy, egentlig. Så det er live, det er sensen i det. Så akkurat nå har det vært klokka 11, så for å få med deg oppdateringen, så tar du bare og trykker på abonner på kanalen, og kanskje en lille bjelle ved siden av, så får du en varsel om neste livesending. Så det kommer nå et par dager i forveien, og da kan du forberede lunsjen din eller hva den er for noe, for å se sammen med oss. Det synes jeg er ganske kjekt, og det synes jeg, det tror jeg andre også synes, for det har vært en del oppmøter nå. Så det er en anbefaling fra meg. Men ja, brikkeleggingsspill. Da har jeg valgt å ta vekk en del spill, for det, som jeg sa, så er det mange spill som har brikkelegging som en del av spillet. Sånn som Zaya, der har du jo brikkelegging i form av utforskning i verdensrommet, og brikker i form av å legge brikker på skipet ditt. Sånn våpen og skjold og cargo og sånne ting. Så det har jeg valgt å ta vekk da, og heller fokusere på brikkeleggingsspill som er hvor brikkelegging er en del av spillet, eller hovedelement i spillet. Så derfor har jeg også tatt vekk Caverna. Av samme grunn, for ja, du har brikkelegging der også, men hvordan du plasserer det er ikke så essensielt, for du bygger bare en brikke, og den er ikke avhengig av den andre brikken som er ved siden av i det hele tatt. Så jeg har valgt å ta vekk Caverna også. Så det er mine kriterier da, at brikkeleggingen skal være en del av, eller være essensiell for spillet. Det ble jo mye varmere enn jeg hadde trodd. Det var meldt overskyet og litt regn, og nå er det... Ja... Ikke det i det hele tatt. Men det er utrolig flott å gå tidlig i morgen til Preikestolen. Det er ingen folk her, og det er jo ikke sesong heller, så det er deilig å være alene litt. Jeg har ikke vært på Preikestolen på mange år, 5-6 år nå. Så når jeg kommer opp nå, så er det litt rart, egentlig, for det... Jeg skal se på bildet nå, men det er et gjære her, metallgjære. Ellers er det masse broplanker på bakken, det er trapper laget av stein. Det er veldig tilgjengelig gjort, og litt unaturlig på en måte. Altså, det er ikke det menneskeskapte ting på det som før bare var en sti. Det er litt sånn, ja, merkelig. Men det kommer flere turister, så jeg skjønner jo hvorfor de gjør det, men det er litt synd, synes jeg. Ja, for det er et hus også her. Hytter noe slag. Så ser vi gjerdet. Og det som var før ganske bratt stigning, er nå en slag trapp. Så ja, veldig fint for de som ikke klarer å ta de bratte trappene og er redd for å skade seg. Det skjønner jeg veldig godt, men det er så litt sånn, litt småtrist. Ja, da var vi her. Jeg har ikke tenkt å stå her og ha topp 10. Det kommer til å forstyrre alle de andre. Så skal jeg opp der, på toppen. Da får du en bedre utsikt av fjorden her. Og selv på Preikestolen også. Men det er skikkelig fint her altså. Det er... Ord kan jeg ikke beskrive det, for det inntrykket er så massivt. Du har en dybde på langt horisonten, du har nærhet og du har stup. Åh, det er skikkelig fint her også. Så har du ikke vært på Preikestolen, så er det absolutt en ting å ha på å ønske lista si, å gå hit. Men, ikke mer tur nå. Nå skal vi få topp 10. Ja, det var på plass. Preikestolen der, fjorden der, tipp topp. Altså jeg skulle begynne på brettspill nå, men jeg skal liten til med tur. For det, ofte så er det jo turen som er en del av opplevelsen før destinasjonen. Og Preikestolen har... Etter i dag så tenker jeg at nå er det definitivt destinasjonen som er målet her. Det er altså som er opplevelsen og alt det der. Veien til mål er fryktelig fjernet. Særlig hvis du går i høysesongen og du går i kø hele veien opp. Men samtidig så er det litt realitet til brettspill også, fordi i brettspill så er det definitivt veien til målet som jeg synes er gøy. Jeg går ikke og sitter der og spiller sjakk for eksempel og tenker at «Åh, nå vant jeg! Alt frem til vinninga, det var kjedelig!» Nei, det er jo spillet som er gøy.
Så det passer jo litt fint da, at jeg kunne bruke den anekdoten der. Og i og med at jeg sitter her, og det er brikkeleggingsspill som er på lista, så skal jeg med en gang si at Fjords ikke er på lista. Ja, det er jo egentlig et perfekt spill for lista, i og med at jeg er her, og at det er et brikkeleggingsspill. Men det er litt mer tilfeldig også, at jeg er her og den lista er nå. Men jeg skal bare nevne det, for det kommer ikke på topplista. Det er ikke så bra spill. Men, snakk om spill. Så har jeg printet ut en liste, veldig analogt i dag. Vi begynner med nummer 10, som er et norsk designet spill. Dette spillet her fikk litt sånn merkelig mottagelse, spesielt i statene. Ja, jeg skal nevne først en liten konkurranse som er vanlig. Jeg har ikke noen brikker med meg i dag, men jeg kan legge på en liten illustrasjon på siden her. Fra front, eller coveret på spillet, så kan du prøve å gjette dette spillet, hva det er for noe. Men det norske spillet her, det handler da om å samle brikker, legge ut terninger på de brikkene og aktivere de i den rekkefølgen du ønsker. Og de brikkene du tar inn, de må du legge i kolonner og rader. Så det, og timingen er meget viktig. Spillet jeg snakker om er Santa Maria. Du skal altså ta inn terninger som har visse verdier, og du går på tur rundt bordet og gjør dette her. Og så skal du legge de på en rad eller kolonne på ditt nett eller ditt firkantet område med brikker, og aktivere alle brikkene som er på den raden eller kolonnen. Timingen her er meget viktig, og du må kikke på dine motstandere og prøve å finne ut hva slags terning du tror de har lyst til å ta, og hva slags brikke, ikke minst, de skal ta ifra deg. Så absolutt et brikkeleggingsspill og et bra spill. Nummer 9 på lista, det hadde jeg null forventninger til når jeg hørte om det første gang. Titlen er veldig sær også. Jeg skjønte det siste ordet, foran det vet jeg ikke hva er for noe. Men jeg endte jo opp med å faktisk like spillet veldig godt, da jeg bare skjønte mekanikken i det. Spillet er altså Ginkgopolis. Det er et veldig abstrakt spill. Du skal bygge ut en by med brikker, og du skal bygge ut i høyden, og du skal bygge ut farger som henger sammen, og sette dine tønner på da, for å indikere at det er du som eier dette området. Så det er et sånt områdekontroll også. Veldig abstrakt, og det er jo de fleste av de spillene på lista her, de er ganske abstrakte. For det er jo brikkeleggingsspill i natur, på en måte. Men ja, Ginkgopolis er et veldig kjekt spill. Går opp til 5 spillere. Tror du kan spille solo også. Det står på siden her, så på. Det er også en fin anbefaling. Fine farger også, og enkle illustrasjoner. Jeg lurer på om det kommer en reprint nå snart. Så er det nummer 8. Da, igjen illustrasjonen her. Da er også den her en litt hint til hva slags spill det er. I det spillet her så skal du ta brikker igjen og legge de i rader. Du skal legge, ja, jeg skal si spillet med en gang. Det er Vikings. Vikings er et spill du skal ta inn brikker for å på en måte utforske hvilke øyeområder du finner. Og øyene har da mulighet for å ha arbeidere på seg, eller vikinger, som kan gjøre arbeid. Det heter ikke vikinger forresten. Vikinger er de som er ute på sokt. Altså har du på en måte andre yrker også innenfor temaet. Men det som er interessant også, det er auksjonsmekanismen, hvor du skal på en måte by på disse brikkene med penger som du har, og trekke de inn og prøve å komme inn med tidlig bud, så du kan også legge ut brikkene som du ønsker på de riktige plassene. Det er et utrolig spennende konsept med den auksjonsfasen. Og det å legge ut brikkene på ditt område også, det har litt å si, men det er ikke der det viktigste er. Det viktigste er den auksjonsfasen. Men selvfølgelig så er det jo brikkene som gir deg poeng i spillet. Nummer 7. Det er litt galere enn som så. Her er det en illustrasjon fra coveret. Jeg brukte en gang som en liten sånn konkurranse. Finn masse elementer på det bildet her. Så du kanskje kjenner igjen allerede. Men i det spillet her så skal du altså bygge ut et slott til Castles of Mad King Ludwig. Du skal bygge et slott og bruke rom i alle slags former og fasonger ved siden av andre rom. Bare fordi at det passer for kongen akkurat der og da. Og ha det sånn at du skal ha musikkkammer ved siden av soverommet akkurat i dag, men ikke i morgen, for da bråkte det masse. Altså et veldig absurd konsept egentlig, men det er også et veldig kult spill hvor du skal legge de riktige brikkene på de riktige plassene, og det er veldig trangt etter hvert, og du får utrolig morsomme fasonger på dine slott. Og så får du selvfølgelig poeng utifra hvordan du legger ting, for å tilfredsstille Mad King Ludwig. Veldig fint spill det også. Nok en gang en slags auksjonsmekanisme, men det er en spiller som setter priserne, og så skal alle andre kjøpe først da, og betaler underveis, og så er det du som får det siste. Så veldig kult spill det også. Nummer 6, det
en veldig bra app har blitt. Så har jeg egentlig spilt fysisk siden, tror jeg. Jo, det har jeg. Jeg har det. Men det er et veldig kult spill også. Du har masse sånne heksagonaler som skal legge på et veldig tett område. Og så skal du bruke litt å slåss mot hverandre. Spillet er Neroshima Hex. Jeg har ikke prøvd 3.0-varianten, men jeg tror det var ny grafikk og litt tykkere tiles. Eller kanskje ikke det engang. Ellers er det samme spill, som jeg har forstått. Men det spillet her, da skal du har veldig asymmetriske egenskaper på dine fraksjoner. Og din fraksjon har en bunke med brikker som er helt unik i forhold til de andre spillerne. Og egenskapene er vanvittig forskjellige. Og du vet aldri hva du får på hånd. Du får trekke 3 tiles, skal spille 2 av de kanskje, og hive den siste hvis du vil. Eller hvis du spiller, ja, et eller annet sånt. Og så skal du bruke til å krige med. Og rekkefølgen på hvordan du kriger er veldig viktig her. Og det står veldig tydelig på brikkene hvilken rekkefølge de kommer til å gå i, og hvor langt de skyter, og hvor mange de skyter, og om du kan legge på forsvar, om du kan legge på flytte rundt på brikker og sånt. Det er så mange muligheter i det spillet her, og det er kjempespennende. Og det er en liten problem at det kan være at mange gjenger seg opp mot en spiller. Det har du lite sjans, men spillet bør det være sånn selvbalanserende at du går ikke etter den svageste, du bør gå etter den som har størst sjanse å slå deg. Så det bør det være selvbalanserende, men ikke alltid det blir sånn. Litt avhengig av situasjonen på brettet, men Neroshima Hex, kjempebra spill. Det holder med hovedspillet, men det har kommet masse små utvidelser som gir nye fraksjoner. Så skal vi til noe litt fredeligere. Dette er litt mer naturlig opplevelse, litt som her kanskje. Bare legg på noen jæger rundt. Legg på noen bjørner, så har du en bjørnepark. Det er Bærenpark som jeg spiller. Her skal du legge ut ikke firkantede brikker, men sånn polyominos, hva det heter. Ja, tetris-aktige brikker. Og prøve å få det til å matche opp på ditt brett. Og lage tette områder og få poeng på den måten der. Veldig stilig spill. Enkelt å komme inn i, og ganske flott også. Og det er skikkelig ordentlig bare fint familiespill, det er det jeg prøver å si. Som også kan appellere til gamere, sånn som meg selv. Så dette her, Bærenpark, det er en fin spill på lista. Og også en anbefaling. Ja, jeg kan ikke si det hver eneste titel at det er en anbefaling, for det er jo det. Det er jo topp 10-lista mi. Så alt dette er en anbefaling, egentlig. Nummer 4, da skal vi langt vekk herfra. Langt vekk fra Bjørnparken, og langt vekk fra vikingtiden, og langt vekk fra denne tiden i det hele tatt. Vi skal i fremtiden. Her skal vi ta brikker, sette de sammen, og håpe at de holder sammen. Spillet er Galaxy Trucker. Konseptet her er at du driver med skaphandler. Du skal faktisk skape fra en planet og til en annen planet. Hvordan gjør du det mest effektivt? Ja, du kunne jo skapt en svær sånn fraktskip da, og laste alt ombord det, men det koster jo utrolig mye penger å ha sånn svær lasteskip i verdensrommet og vedlikeholdet og sånt. Så hvorfor ikke bruke delene du finner til å lage romskipet som du frakter med? Det vil si at skapet du skal frakte er skipet ditt. Ja, det er akkurat så absurd som det ser ut som, og det er så gøy. Du har masse brikker på midten av bordet som er opp ned, og du skal ta en hånd og kikke på dem, legge dem på skipet eller legge tilbake igjen, og holde på sånn, helt til noen bestemmer at, vet du hva, nå er det nok, så snur de timeglass, og da begynner tiden å gå, og så er det om å gjøre å prøve å bygge det beste skipet. Underveis så kan det komme sånne hendelser, sånn meteorer eller angrep og sånt, og du kan få lov til å kikke på dem da, ved enkelte anledninger, og forberede deg litt på designet på skipet ditt. Men alt det her er sånn tidspresset, og du må være først, og du må gjøre det riktig, og du må legge på de riktige brikkene, og passe på at du har kobling mellom skipet ditt, for det er fort gjort å ha to deler på skipet ditt, og da har dette det fra hverandre. Eller hvis du bare har én brikke som holder hele skipet sammen, og du kommer med til å treffe akkurat den brikken, så bare sprenger alt sammen, og det er hysterisk morsomt. Så her, dette er et spill hvor absolutt veien er målet til spillet. Ikke målet, ikke destinasjonen, men veien. Det er et kjempegøy spill. Veldig gøy og utrolig hektisk. Men det er kun tid basert når en spiller velger at fra nå så går timeren. Ellers er det bare å trekke. Så da skal vi ta litt enklere med tilbake igjen til jorda. Tilbake igjen til litt med, ikke denne tiden, men litt tilbake i tid igjen. Her skal vi ta og trekke brikker igjen og bygge ut en landskap. Men det er veldig lite, det er litt som Carcassonne-aktig. Ja, Carcassonne er faktisk ikke på lista her, så det er sagt. For det er på en måte blitt litt mer generisk. Men
kanksonaktig, skal legge brikker, matche veier, matche elver, matche fjell. Spillet er Isle of Sky. Veldig elegant spill det også, men du har måten du skal legge disse brikkene på er ikke så vanskelig som i Carcassonne. Det viktigste er at du får de brikkene med riktige symbolene på, så du kan matche opp og mikse og utby dine motstandere med å gi de riktige prisen på dine tiles. For det, du setter prisen på dine egne tiles som du får i begynnelsen, og de andre spillene gjør det samtidig, og så skal du da ta og du skal kjøpe en brikke for hele turen og gi penger til motstandere dine. Så det er absolutt en anbefaling det også, Isle of Sky. En fin aksjonsmekanisme for de som er litt lei av Carcassonne og har lyst til å gå videre til neste nivå. Nummer to, det var litt i tvil om jeg ikke skulle ha den på lista. Fordi du skal ha brikker riktig nok, men brikkene er ikke det som er... Det er jo litt av konseptet med at du skal sette dem sammen, men samtidig så skal du også ikke bruke brikkene til å få poeng i seg selv, men du må bruke dem til å danne et landskap. Så spillet jeg snakker om er Escape, Curse of the Temple. Det er i hvert fall andre spill av Christian Østby på lista mi. Det er jo ikke verst. Men det er jo ikke akkurat at du skal bruke brikkene til å lage, eller poengmessig, men du skal jo danne tempelet da. Og hvordan tempelet ser ut er meget viktig i spillet her, og det er nødt å utforske alle brikkene. Så jo, jeg tok det med på lista. Og så handler det også veldig høyt oppe, fordi jeg liker det veldig godt. Det er hurtig, det er morsomt, og det er samarbeidsspill. Det er ikke for alle, for du skal gjøre ting hurtig, trille terning hurtig. Det er veldig lett å ikke få med seg hva andre gjør, og det er veldig lett å havne utenfor hvis ikke du får med alle reglene. Og du kan ikke bare spørre om reglene underveis, for da tida går, det er sånn soundtrack som går. Men hvis dette er et spill som høres greit ut for deg, så vil jeg veldig sjekke det ut. Escape, Curse of the Temple. Og sist på lista, nummer 1. Da er det tilbake igjen til disse traktene igjen, og det er litt tilbake i tid også, men kanskje ikke. Jo, det er litt tilbake i tid, for det er ikke noe high-tech her. Her har du litt mer snakk om klaner. Klaner i form av skatter. Jeg håper ikke den vinden blåser for mye nå. Og her skal du... ja, det er spillet Glenmore 2. Det kunne nesten vært Glenmore 1 også, for konseptet, grunnkonseptet er det samme i spillet. Men Toren har da justert på noen regler og gjort brikkene mye større og tydeligere og mye, mye finere å se på. Men kjernen er det samme, så hvis du får tilbake Glenmore 1, så til en kurantpris riktig nok, ikke skyhepris, så kunne jeg godt ta det også. Jeg har begge to. Jeg har ikke tenkt å selge den andre, for den tar mye mindre plass, så det er mer reisevennlig. Men Glenmore 2, det er et skikkelig kult spill hvor du skal bruke sånn rondell, altså du har en sånn turrekkefølge hvor han som er bak oss velger neste brikke, og han kan gå så langt fram han bare kan og ta den brikken helst først, men da må man vente lenge til sin tur igjen. Så det er veldig sånn her situasjonsbetont og valgvanskelig. Skal du hoppe langt? Skal du hoppe kort? Og hvis du har masse brikker slutten av spillet, så får du masse minuspoeng også, fordi hvis det er en spiller som har færre brikker enn deg, så må du ta antall brikker i forskjellen og gange med 3 og trekke det tallet ifra deg som poeng, for det, du var alt for grådig, rett og slett. Så det er en sånn veldig fin mekanisme der på slutten, hvor den som har vært grådig blir straffet litt av den grunnen der. Så Glenmore 2 Chronicles, jeg har enda ikke spilt gjennom alle Chronicles, jeg kommer gjennom 6 nå. Noen er gode, noen er mindre gode, men det er litt mer smak og behag i tillegg også. Men hver av de har sin egen charm, sin egen spillestil, så det passer veldig fint for de fleste. Du kan bare finne ut hva slags spillestil de fleste ønsker. Og så finner du de modulene som du ønsker. Og ja, spillet tar 90 minutter. Det er masse gøy. Kjempefin grafikk. Kanskje litt mørkt, men dette har blitt en skikkelig fin hit for meg etter det kom ut. Så Glenmore 2, nummer 1. Har du en topp 10-liste som du ønsker å dele? Legg det noe her på kommentaren. Har du en topp 10-liste du ønsker å se? Legg det på kommentarer. Har allerede notert noen. Så tusen takk til dere som har bidratt med topp 10-lister og ideer til det. Det setter jeg stor pris på. Jeg husker ikke at navnet nå, hadde ikke med meg, men setter det på lista her. Hvem som hadde ideen til denne her flisleggingsspill-liste på godt norsk. Eller brikkelegging da. Det kan være så passe bedre egentlig. Så, til neste gang så håper jeg du abonnerer på og trykker på den bjella og deler videoen med andre. Og trykker på like-knappen og abonnerer igjen. Og ja, det var det. Tusen takk for at du så på denne gangen. Jeg håper du også får sjanse til å gå ut litt i den norske turen. Så neste gang så blir det topp 10 Qatar.